Pokker! Hva er det blitt av den ballen, da? Jeg må ha slått den helt ut i røffen. Ja, det var flukt over det slaget der, du. Jeg ble sliten å se på, altså. Ja, golfspill, det gjør deg helt, vet du. Golf er det beste trimmen som finnes. Etter at jeg begynte med golf, så er jeg liksom blitt mer fartig med hørt. Konsentrasjon og styrken og utholdenheten er helt på topp, altså. Ja, det er vel. Det er vel du også merket pus? Ja. Ja, kona har også sagt det. Og så er humøret så mye bedre, vet du. For ikke å snakke om språket. Språket? Ja, det er jo ikke hvem som helst som spiller golf, da, vet du. Og når du beveger deg ut på en golfbane, så må du påregne og treffe de aller ypperste på den sosiale rangstien. Næringslivstopper og de som er fra fødselen har følt seg litt bedre enn andre. Og da må man kunne beherske den dannere dalbytalen. Ja, men det skjer. Jeg trodde golfbanen var åpne for alle. Det er langt ifra. Her finnes uskremende lover og sosiale spilleregler som ivaretar dette lille eksklusive ved denne sporten. Men du, Kjell, er det vanskelig å lære, eller? Nei. Ikke for høyre folk. Men du, selv om du ikke treffer hole-in-one i første slaget, så blir det jo bedre når du øver. Ja, Kjell, kan du ikke ta meg her og nå? Et lite kurs, her midt i plenen, med hold på alle kanter og deilig mykt grass. Fairwayen heter det, pus. Og selvfølgelig, og der starter vi med selve stillingen. Og du og Mandy, du blir når du holder sånne køller med begge hendene. Ja, men ta tak med begge hendene i hjernet. Det er det hendene kalles hjernet. Nå gjelder det å finne den rette stillingen, så sprit ditt medbena i en open stance. Så, ja, nå kjenner jeg at jeg kribler etter å komme i gang også. Ja, ikke sant. Ikke så hissig nå, vet du. Du må ikke forhaste deg i forspillet. For da kan du havne helt ut i sanddynen i bunkeren. Ja, ta tak i kølla og slå med meg nå. Å, Gud, hvor sterk du er. Ikke så fort nå, vet du. Nå må du øve deg på backswingen. Sånn? Ja. Akkurat sånn, ja, pus. Jeg kjenner at du har naturlig talent for å spille golf. Ja, syns du? Ja. Nå slår vi. Nå slår vi.